Det här är en ganska grej uppgave som vi ska ta nu idag. Ska vi se lite om den uppgave vi ska ta imorgon som blir då också utgångspunkt för nästa övning. Och fristen för nästa övning blir då uken efter höstferien. Och då i den nästa övningen ska vi laga ett bookingsystem för hotell. Och imorgon ska vi laga ett bookingsystem för en parkeringsplats. Och då blir jobben i övningen att utvida den parkeringsplatsuppgaven till ett hotellbeställningssystem. Men idag ska vi har vi en campingplats och vi ska placera vagnarna. Alltså vagnarna står här med fronten fram. Och han är campingplatsägaren, han har ett visst areal han ska placera ett antal vagnar på och det är förhandsbeställt. Och så vet han att folk krånglar hvis det blir forskjellig avstand mellom vognene, så han vil ønske at avstanden mellom vognene her skal være helt lik. Nå har vognene forskjellig bredde, det er ikke store avvik, men små avvik, og det vil han ta hensyn til. Så han skal finne avstanden mellom et antall vogner, hver med bredde B av N, der altså vi har bredde på hver vogn. Ønsker lik avstand mellom vognene, og spikertelt og andre sånne ting, det at vi var i lengderetningen, sikkert vi bryr oss ikke om det. Inndata ligger en tabell, setter vogner, har et felt for vognummer og et felt for bredden, og bredden oppgis i centimeter. Lengden på området der de en vognene skal plasseres, L oppgis når vi starter, så L er den verdien der oppe. Og det er klart at vi har jo kanskje en del spesialtilfeller her, at det ikke er plass til vognene, at summen av breddene er større enn L. Da må vi gi en feilmelding. Da har han tatt imot reservasjoner for mange vogner i forhold til den plassen han har. Resultatet skal være avstand til venstre kant av hver vogn fra venstre side av området. Så på den vognen her, så vil det være 0. Og på den vognen her, så vil det være L minus bredden på vognen. Så han vil ha angitt hvor hver vogn skal plasseres. På den vognen her, så vil det åpenbart være bredden av den, pluss dette jevne mellomrommet som vi har regnet ut, B2 her. Så han setter sikkert opp pinner bortover omtrent hvor vognene skal stå. Er det noen spørsmål til det her? Ikke sikkert oppgaven er så forferdelig realistisk, men vi kan tenke oss at det kunne være et problem for en annen som skal plassere disse campingvognene. Ok, nå tenkte jeg at dere skulle være med på å løse denne oppgaven her. Er det noen som har idé hva vi skal takle denne her? Og før vi tenker så har vi altså en tabell vogner. Og som sagt før, jeg gir et eksempel. Vogn 1 har bredde 2,30. Vogn 2 har bredde 2,50. Vogn 3 har bredde 2,40. Vogn 4 har bredde 2,50. Så jeg lager noen eksempler. Og da når vi med eksempler blir alt mye klarere. Ok, her har vi i vårt eksempel 4 vogner. La oss si at i virkeligheten kan vi ha mye mer, men la oss si at vi har 4 vogner. Og la oss si at L her er 1200 cm. Hva er da avstanden mellom hver vogn? Vel, når vi har et eksempel med 4 vogner, så kan vi tegne opp 4 vogner. Den var 2,30. Den neste vognen var 2,50. Og så har vi en midt imellom, 2,40. Og en på 2,50. Og veldig ofte med programmering, vi er ute etter praktiske løsninger på praktiske problem, så er det å lage eksempler forferdelig lurt. Vi kan selvfølgelig si, aha, jeg vet at det er n minus 1 avstander her og regner ut sånn,
Men da må du ha tenkt litt. Men med eksempler så kommer ting veldig klart frem. Så med å lage eksempler så unngår du tabber. Ok, den skal plasseres helt i kanten. Sånn. Så svaret på den vognen der, plassering er null. Og vi visste at vi er 12 meter borte hit, 1200 centimeter. Så den vognen der skal være 1200 minus 250, det får jeg til å bli 950. Den der. Ok, vi kan jo fortsette sånn å løse det manuelt, men vår jobb er å lage et program som løser det her. Men det vi ser er at hvor mange mellomrom har vi? Jo, vi har 1, 2, 3 mellomrom. Og vi skal ikke være så veldig glupe for å innse at vi har n minus 1 mellomrom. Hvis vi har 4 vogner, har vi 3 mellomrom. Har du 100 vogner, har du 99 mellomrom. Ok, jeg vet også hvor mye avstand har jeg til mellomrommene. Jo, det er L minus sum av disse B-ene mine. Og så ser det veldig flott ut å se, for eksempel du kan skrive her sum, jeg kan skrive det matematisk, sum fra I lik 1 til N av B av I. Det ser veldig flott ut, men det betyr egentlig summen av alle vognbredder. Og hvor finner vi summen? Jo, det er bare til å summere her. Og det her får jeg til 250, 255, skal vi se 240, vi sparer 10 der og 23, 9, 70. Ikke det summen der. Men sånn vil vi skrive det matematisk. Det betyr altså B av 1, den, pluss B av 2, den, pluss B av 3, den, pluss B av N og N er 4, B 4, det er den. Ok, hva er L? Den er i vårt tilfelle 1200 cm minus 970 er lik 230 delt på 3 bredder. Får vi et ansvar 70 et eller annet. 73. Så det som er utgangspunktet, nå er jo det her relativt enkelt, og vi kan visualisere det, men for å løse problemet, så er det lurt, lag en tegning, det første tegningen, kanskje sånn som her bare gitt i oppgaven, men da er neste oppgave for dere, lag et konkret enkelt eksempel, med enkle verdier, sånn du nesten kan regne i hodet. Så den n minus 1 som dere vil få kredit på eksamen for å klare å forstå, den får dere direkte hvis dere har laget eksempel. Ok, nå er det 4 vogner og 3 mellomrom, og da er vi, altså det er naturlig å tenke seg, hvis vi hadde 100 vogner så er 99 mellomrom, altså n minus 1 mellomrom. Så formelen vår, hvis vi nå lager en pen formel her, mellomrom, er lik L minus summen fra I lik 1 til N av B av I delt på N minus 1. Ok, nå kan ikke vi skrive en summeformel i Visual Basic, men vi kan summere alle breddene. Og nå finnes det en SQL-kommando som sier sum. Men vi skal summere, vi gidder ikke bruke den, vi summerer manuelt. Så første jobben vår, sånn som jeg vil se det her, det går gjennom den vognfilen her, rekord for rekord, og bare summere. Og det eneste vi er interessert i første gjennomgang, det er summen. Og så tar vi, ja vi kan telle opp antall vogner, for da har vi også summen når vi har n. Og da kan vi, L må være oppgitt av bruker, og da kan vi regne ut det her, mellomrommet, og så kan vi gå gjennom en gang til, og plassere ut disse verdiene her, nedover. Er det greit? Men altså poenget her, bruk et eksempel.
For det går fint an å programmere uten eksempel, men da må dere kunne abstrahere og tenke generelt. Og av og til må man det når man har tøffe oppgaver, for det er ikke alt du kan konkretisere alle ting. Så jeg tror nok hvis du lager tøffe sånn programspråk-liggende ting, hvis du lager operativsystem, så må du tenke abstrakt. Men når vi løser konkrete problemer ute i næringslivet eller offentlig forvaltning, så er det mye enklere, for da kan vi lage eksempler, og så kan vi programmere rundt eksempler. Så når jeg sitter og programmerer nå, så tegner jeg på blokker, lager masse små eksempler, abstraherer noe, eksemplifiserer andre ting, og så programmerer jeg utenfor. Så nå har vi egentlig alt i boks, så nå er det bare å lage dette her programmet. Da må vi finne all programs. Starte access. Blank database, er det hva vi skal ha? Det er litt sånn, jeg tenker meg at jeg fikk lov å si hvor jeg skal save den da. Ja, han åpner et objekt automatisk, og så ber han meg lukke det etterpå, men jeg skal ikke se fornøyd med den. Vi skal på kursinfo. Camping. Ja, i hvert fall laget den da. Skal vi ha en create, vi skal ha en tabell. Og den første tabellen vår, den skal da ha et vognnummer. Det står der, og det er selvfølgelig en numeric. Og så skal vi ha en bredde, disse b-verdiene våre. Og det er også en number. Og så skal vi ha en plassering fra venstre kant, som også er en number. Da er det vi trenger. Her kunne vi ha den vognummer som primary key. Men som sagt, når jeg sitter og lager program, så har jeg funnet ut at jeg kan ikke bruke primary key, for jeg bruker masse testdata, da ønsker jeg å være kjapt å legge det inn. Og hvis du har primary key, får du stadig beskjed at, for eksempel, så kopierer jeg data, så han kopierer for å slippe å lage det på nytt igjen. Får du stadig advarsler. Så det jeg har gjort er at når jeg lager programmet, så kjører jeg uten primary key, går jeg heller tilbake på slutten og lager primary key. Men vi skal legge inn noen data, vogn nummer 1, vi kan ta de datene for eksempel her. 230. Plassering vet vi ingenting om enda. Vogn nummer 2. 250. Vogn nummer 3. 240 var det det. Og vogn nummer 4. 250. Vi får bruke de dataene. Først får vi heller legge på mer data etterpå. Yes. Ok, så skal vi lage en form, og der skal brukeren oppgi L, som er lengden på området. Oppgi lengden på området i centimeter. Og det kaller vi for tekstlengde. Og så skal vi ha en knapp som sier plasser vogna. Og den heter ja. Og så nå kan vi, når vi har litt en enkel oppgave som det her, så kan vi lage en fin subform. Yes. Og vise resultatet, hva?
Det er rart, han lager dette skjemaet her, men det går bra når vi kjører, har jeg funnet ut, i Access 2010. Det er ikke akkurat sånn vi vil ha det, men det skal være... vi kan jo se... Ja, default vi er datasheet, egentlig er continuous form, det er kanskje det vi helst vil ha. Greit, og vogna subform er jo ikke, det er jo ikke så veldig fint å skrive det over her. Så jeg bare flytter litt ned så jeg får litt mer plass, og så skriver vi plassering. Litt mer greit for brukeren. Ok, vi skal nå lage den. Og den kalte vi altså tekstlengde. Og den kalte vi komplasser, og vi har en event, en klikk-event på den. Ok, hva skal vi gjøre nå? Jo, det har vi gjort 1000 ganger før. Vi skal lese gjennom datasettet og summere vognbredden. Så vi trenger en string. Vi trenger et datasett. Ja, vi kan lese de her hulter til bulter, det er det samme. Nå kan vi ha en vid. Dataset, for nå har vi bare ett. Do while not end of file. Og så må vi summere opp, og da ser vi at sum bredde er lik 0, og så må vi deklarere den. Dim sum bredde as. Ja. Long gjerne det, eller integer. Vi har satt sum lik 0, og det er alltid lurt. Altså det har jo ingenting å si, for når variablene som blir deklarert blir satt til null automatisk, men i komplekse program så kan det være lurt å fortelle de som kommer etter oss at vi forventer at bredden er lik null her. Pluss bredde. Og så må vi huske den som er viktig. Move next. Loop. Close. Avstand mellom vogna er lik L minus, og så har jeg formelen der, sum bredde, den lager inn i variabel. Delt på N minus 1. Og så har ikke det generert avstand. Og ikke N heller. Og så må jeg si at vi starter med 0 vogner. Og så hver gang vi finner en vogn, så teller vi opp antall pluss 1. Da teller vi opp antall vogner. Da summerer vi bredden av de. Da kan vi regne ut avstand. Nå er det sånn at hvis n er lik 1 her, så går det her i DAS. Så alltid når vi dividerer, så kan det være lurt. Det kan være at brukeren har en tom fil eller et eller annet sånt. Så vi må si her, if n er mindre enn 2, altså n er lik 0, 1, da er det noe galt. Den altså hvis det var én vogn, så trenger jeg ikke bruke det programmet her, så det må være noe galt et eller annet sted. Ja.
Det kan hende det aldri skjer at n er lik 0 eller 1. 0 går jo, for derfor deler vi på minus 1, så i og seg et eller annet. Men vi gir en feilmelding. Det er bedre at vi gir feilmeldingen, at de får sånn visual basic runtime error. NSB hadde sånt ruteopplysningssystem, og hvis du skrev datoen med punktum mellom dag og måned, så fikk du visual basic runtime error. Ikke særlig lurt å sende ut til vanlige togpassasjerer. Og det å skrive dato med punktum, det er jo ganske vanlig. Så vi legger inn feilmelding, og det må vi ha overalt, for det er også til vår fordel å ta feilet tidligst mulig. Nå, i og med at jeg har denne her, så vet jeg at herfra og ned så har n en fornuftig verdi. 2, 3, 4, et eller annet sånt. Så da bare hopper jeg ut overalt. Og det gjør jeg i alle de programmene jeg lager for næringslivet også. Folk gjør feil, starter opp med tomme filer, glemmer å gi verdier, feilmelding, no problem, vi fikser feil og kjører videre. Men hvis du ikke fanger opp feilene, og programmet går videre med feil, så kan det skje rare ting. Og det vil du ikke. Ok, det er en feil til som kan skje. Og så skriver jeg alltid kjøringen stoppes, slik at de vet at nå må de kjøre på nytt igjen. Altså, det kan være at han har for mange vogner. Det kan være at han har glemt å oppgi L, at L er 0, eller han oppgir L i meter i stedet for centimeter. I stedet for å skrive 1200, så skriver han 12. Alle de feilene vil du takle her. Så vi kan få en avstand på 1 cm, men det blir jo campinggjengernes problem å få plass til vognene med 1 cm mellom de. Men det er i hvert fall et fornuftig svar, eller i hvert fall et svar, om ikke et fornuftig svar. Men hvis avstanden er mindre enn 0, så kan ikke vi få sett det. Da skal vi legge inn posisjoner. Og da må vi gjennom datasettet en gang til. Ja, vi kan selekte, eller vi kan update. Det er fritt valg. Men vi skal nok selekte. For vi trenger noen verdier. Stjerne, from, vogner. Og så er det veldig viktig her. Order by vognummer. For her må vi få det i rekkefølge, for nå skal vi legge inn posisjonen fortløpende. Ser dere det? Altså, her begynner vi fra venstre og jobber oss bortover. Og vognummer, det er vognummer 1 står til helt til venstre, og vognummer 2 står bortenfor den. Det må vi forvente at det kommer i rekkefølge her. Ok, vi setter datasettet på nytt. Og det går helt fint, for vi nullstilte det der, lukket det der. Så nå er standardsettet en ledig variabel, så vi kan bruke det hva som helst, og vi bruker den en gang til her. Og så tar vi inn en sånn do while. Not end of file. Yes! Her har vi første vogn. Og da må vi legge inn en variabel som heter posisjon. Og den setter vi til 0, og vi deklarerer den der. Yes! Og da skal vi legge inn posisjonen på første vogn. Og da ser vi at posisjon er lik posisjon. Ikke bli forvirret over at de har samme navn der og der, for her er det egentlig, siden det står et utropstegn der, standardsett sin posisjon jeg refererer til.
Och här är det position. Vilken variabel är det? Jo, det är den ni deklarerade där och så satte noll där. Det enda är att när vi i ett standardsätt ska uppdatera så måste vi skriva added först. Och så måste vi skriva update efterpå. För att fortälla att vi ska ändra. Okej, nu ska vi ändra position. För den ska vara lik den gamla värdien. Plus k. Bredde, ja. Bredde på denne vågen, sant? Plus avstånd. Okej. Då har vi alltså positionen i null där. Då tar vi här position till nästa vogn. Beregna allerede nu, vi har kommit till nästa vogn. Den är då 230. Plus den avstånd på 73 cm, eller vad vi regnat ut. Och nu huskar vi bara position till nästa gång. För nu tar jag move next. Loop. Och nästa gång kommer jag upp i den loopen, då har jag på vogn nummer 2. Då får den positionen där 230 plus 73, 303. Det är positionen till den. Och när vi är färdiga med det här så har vi positionen till alla. Close. And vid. Och så kallar vi den här formen här. Vågna symform. Och sen det där består av två ord så måste jag sätta in klammer här. Sen som är blank emellan. Jag likar inte det klammerna. Därför plejer jag undgå att ha variabelnamn i två ord. Men här blir det två ord. Och vad ska vi köra? Vi ska köra en sån re-query på den. Så att den blir uppdaterad. Det här vet du. Allt skrev vi här, vi kallade väl text. Text längre? Ja. Ja. Det är för uppdata formeln min. Yes. Ska vi köra? Vi ska i alla fall save först. Ja, vi ser vi fick lite dåliga vyer den där grejen. Ja, debug. Position. Ska vara placering här. Placering, ja. Så det färdiggör jag hela tiden. För det du har sådana synonymer, sånt, position, placering. Så brukar det ena en gång och det andra en gång. Det är ett eller annat rart och du är inte klar att huska det samma varje gång. Det är inte bra. Men vi likte inte det outputen, sant? Men vi kan se om det är rätt värde. Ska vi se 307 på första. Ja, då har han alltså 77 cm mellan. Det ser ganska förnuftigt ut. Och sist är på 951. Och vi menade han skulle vara på 950. Och det hörs ju bra ut. Men vi ser att vi har lite... vi har inte helt fint design här. Hvis jag ser datasheet så blir det nog bra det här. Eller så måste jag... Ja, vi kan se vad som sker med datasheet. Ja, det är kanske det som är enklast. Jag likar inte dessa rekordgrejerna här. Det kan du få väck hvis du vill. Då går du in här i schema och klickar där. Då har vi den och så ser vi icke record selection, icke navigation button, icke dividing lines. Då slapp du det tullet där, för jag har inte någon mening här, för rekorden kommer ju nedover här likväl. Ska vi köra det i debuggingsmodus?
Sum bredde lik null. Null vogner. Vi starter med det. Lag opp en string. Select alt sammen fra vogner. Og her er det samme hva som rekkefølge vi leser de, fordi at vi skal bare summere bredden. N lik n pluss 1. Nå har vi altså en vogn. Bredden på den er 2,30. 0 pluss 2,30 er 2,30. Sum bredde er nå lik 0. Det er 2,30. Opp. Bredde på neste vogn er 2,50. Den var 2,30 fra i sted. 2,30 pluss 2,50 er 4,80. Legger inn her. Summerer vi opp alle fire vognene våre. N er lik 4, og det er ikke mindre enn 2, så den går vi ikke inn i. Avstand er lik 1200 minus 970 delt på 3. Det får de til å bli 77. Ok, nå går vi gjennom, og her er det selvfølgelig forferdelig viktig at vi organiserer de her i stigende rekkefølge. Slik at vogn 1 får riktig posisjon, og vogn 2 får riktig posisjon. Vi sier fra, vi skal oppdatere det her. Posisjonen er 0. Første gang. Hvorfor det? Jo, vi satt posisjonen lik 0 der. Så nå blir plassering for verdien 0. Første gang plasseres i posisjon 0. Så oppdaterer vi posisjon. 0 pluss bredden av første vogn 2,30 pluss 77, 307. Det er egentlig posisjonen til neste vogn. Neste vogn sin plassering er 307. Oppdaterer posisjonen. 307 pluss 2,50 pluss avstand. Så får vi det til å bli 634. Gå rundt sånn, bla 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 bla, til vi er ferdig. Gå ut, og så oppdaterer vi den, for den har jo endret seg, så vi forteller VBA. Kjør den på nytt igjen. Re-query den. Den der er koblet til vognlisten vår, og når vi ber en re-query, så kjører VBA automatisk datagrunnlaget for den, slik at vi får oppdatert tabell. Yes. Er det her enkelt? Vil du ha klart å programmere det her selv? Vil du ha klart det? Ja. Du? Hvis jeg hadde hatt litt hjelp, jeg burde se. Ja. Jeg måtte ha litt hjelp. Ja. Ja, jeg må vite hvor nivået er. Hva sier du da? Ikke så galt dette her. Nei. Det er litt problemet, sant, at det blir veldig enkelt på tavlen, men ikke like enkelt når du sitter og programmerer selv. Men løsningen er da, eksempel, fortell oss hva vi skal gjøre. Med et eksempel blir ting konkret, og når ting er konkret, så er det enklere å arbeide med dem. Men det er jo programmet vårt, ikke konkret. Sant? Det der flotte programmet vi har her, det er jo virker for alle bredder, alle vogner. Du kan ha 14 kilometer med jordet og plassere de 10.000 vogner på. Det går helt fint. Så programmet vårt er mye, mye mer anvendelig enn eksempelet. Men vi bruker eksempelet til å programmere etter. Kunsten da er å lage et eksempel som er litt fornuftig. Og det andre er å tenke på unntak. Sant? Tom fil, det takler vi der. Fil med bare en vogn, det takler vi der. Bredden av vognene er større enn lengden på jordet. Det er altså ikke plass til mellomrom, og vi kan ikke ha negativt mellomrom. Det begynner å sage på vognene, det takler vi der. Så eksempelet gir oss ikke alt, men eksempelet gir oss mønsteret fra standardversjonen, og så må vi tenke litt på feilsituasjoner og unntak. Men det her vil virke altså med 12 kilometer jordet og 14.000 vogner. Det går helt fint. No problem. Så programmet generelt, oppgavene generelt, løsningen vår generelt, men vi lager et konkret eksempel for å kunne ha tunge bein til munnen. Og det jeg ser av det eksempelet her, det er at antall mellomrom, hvis det er 4 vogner, så er det 3 mellomrom. Det er selvfølgelig ganske naturlig, men det er lett å glemme det.
Og så må jeg tenke litt på hvordan skal jeg plassere første vognen og siste vognen. Den første og siste vognen plasseres i ytterkanten av jorda, det er definert. Det er mulig jeg spør han der campingplasseieren, for det kan jo være at det er et gjerde i kanten av jorda, og at du må ha et mellomrom der også. Men det må han oppgi. Og det stod jo i spesifikasjonen her, at første vogn skal stå i posisjon 0. Så hvis det var et gjerde der i hver ende, da måtte vi gjort sånn. For da måtte det vært et mellomrom der også, og et mellomrom der. Og da ville det vært n pluss 1 mellomrom. Så hvis han kom til oss og sa, du, det her virker veldig fint, men nå har jeg tenkt å gjøre inn den campingplassen min, og da er det litt dumt at den første vognen skal stå helt inntil gjerdet. Men da sier vi no problem, og så går vi inn, og så skriver vi pluss der i stedet for minus. Kunne vi kanskje sjekke feilmeldingen her, skrive n minus 1 hvis vi ville det. For da kan vi altså plassere vogna, men da blir det to nye mellomrom, ett i venstre kant og ett i høyre kant. Så poenget vårt er at vi må da, når vi tenker programmet, kanskje gå tilbake til oppdragsgiver, og så ber han spesifisere ting. For oppdragsgiver tenker litt sånn, litt praktisk, og vi må liksom få det her helt konkret, fordi at vi skal gjøre det her på alle mulige eksempler. Skal vi ta pause til kvart over, vi har god tid. Det jeg tenkte egentlig å gjøre neste time nå, for ikke å dunke dere helt med oppgaver, var å snakke litt om den neste, nei, skal vi se, den her, parkering. Vi skal det er firma som har flyplassparkering, og der folk bukker på forhånd. Du kan selvfølgelig kjøre opp og spørre om de har ledig plass. Det er greit, men de bukker på forhånd. Og da må vi se, har vi plass til den bilen? Det er spørsmålet her. Og skal vi tilordne plass, vi skal ordne på booking av disse parkeringsplassene. Og da parkerer folk et antall dager i vårt system. Og så skal vi bruke det her som utgangspunkt for å lage et hotellbookingssystem med alle dens fasiliteter. Men vi tar pause til kvart over, og så diskuterer vi den, og ser litt på hvordan vi skal løse det her, og så løser vi den i morgen. Selv om vi ikke bruker hele timen.